Akuttovernattinga i Gamlebyen har åpnet for kvelden. Her er det reddet opp 50 senger for kvinnene som ikke har noe annet sted å sove i natt. Hver og en av disse kvinnene har sin egen historie og grunn til å være i Norge. Jenta i det røde fløyelskjørtet er Rodica. Hun har kommet til Norge sammen med sin tvillingsøster. Hjemme venter en sønn på 2 måneder og en datter på litt over 2 år. I dag har hun grått fordi hun savner dem så intenst. Rodica overlever ved å selge blader og tigge på gata. Hun forteller at alt hun drømmer om er at barna hennes skal ha alt det de trenger.